Har du trent styrke og merket at utviklingen stopper? Kanskje er det fordi at du har trent det samme hele tiden. Kroppen vår er smart, så derfor er det lurt at man utfordrer kroppen. Man kan for eksempel øke belastningen eller prøve andre type øvelser. Nå skal vi vise tyngre og mer utfordrende øvelser som du kan gjennomføre. Og så kommer det to nye øvelser. I den forrige styrketreningsvideoen brukte vi kroppsvekt og stol som støtte. Og hvis du synes at det var for lett, så kan du prøve et høyere nivå. Du kan ta bort stolen og ta knebøy uten stol. Det er viktig å passe på at ryggen er rett og at hælene er i gulvet hele tiden. Gjør 15 repetisjoner, og husk å gjennomføre med riktig teknikk. Fremdeles for lett? Prøv med en sekk og legg en vannflaske oppi. Og hvis det fremdeles er for lett, så kan du prøve med flere flasker oppi sekken. En ny øvelse som utfordrer balansen og samtidig styrker lårene. Når du gjennomfører øvelsen, så må du passe på at ryggen er rett. Først bøyer du med den ene siden, 8 ganger. Deretter bytter du side og tar 8 ganger. Denne øvelsen er fin for ryggen og armene. Husk, pass på at knærne er litt bøyd, strekk brystet litt, og ryggen skal være litt svai. Løft sekken rolig mot brystet, og deretter rolig tilbake. Gjennomfør med 10 repetisjoner. Mange tror at man får flat mage av mageøvelser, men sånn er det egentlig ikke. Uansett så trenger man å trene magen, for det gir en bedre holdning og rygg. Nå fokuserer øvelsen på sidene med belastning. Sitt på gulvet, bøy bena og len deg bakover. Du kan for eksempel holde i en gryte. Hold på den ene siden og på den andre siden. Flytt den fra side til side. Og husk at det er magen som skal holde, ikke bøy ryggen. Gjennomfør 12 repetisjoner. Nå har du sett disse 4 øvelsene. Og nå kan du gjennomføre alle sammen 3 ganger. Det er viktig å huske å ta pause mellom alle øvelsene. Hvis du trener styrketrening 2-3 ganger i uken, så gir det en god utvikling. Styrketrening kan også gjennomføres ute. Hvis du finner en benk, så kan du gå opp på benken og deretter gå ned. Opp og ned og opp og ned. Gjør dette i ca. 30 sekunder og gjenta 4 ganger. Og hvis det kjennes for lett, så kan man legge til en ryggsekk og gjennomføre det samme. Opp og ned og opp og ned. Mange tror at man må trene pushup på gulvet, men det er ikke nødvendig. Finn deg en benk, deretter pass på at hender og albuer er tett inntil kroppen. Pass på at ryggen er rett mens du gjennomfører øvelsen. Denne måten er ofte bedre enn å gjøre det på gulvet med knærne,
fordi mange gjennomfører den øvelsen med feil teknikk. Hvor mange repetisjoner tror du at du klarer? Skal vi prøve 10? I denne siste øvelsen så skal vi sitte på en benk, men ikke for å slappe av. Denne mageøvelsen er utrolig bra. Husk at ryggen skal være rett, og magen skal strammes mens du løfter bena opp. Og deretter senk bena rolig ned. Opp og ned. Og opp og ned. Kjenner du det i magen? Prøv 10 repetisjoner.